Så nordmennene kom tilbake til Stutthof, og nå ble de innlosjert i Tischlerei. Vi kan kalle det snekkerboden. Og der bodde det da over 100 politifolk. Nå hadde det tyskdominerte området skrumpet inn til ca. 10 kilometer i diameter. Og dette omlandet kunne ikke skaffe mat nok til de 3 000–4 000 fangene som nå var i Stutthof i slutten av mars måned i 45. Derfor så måtte nordmennene være med på å skaffe mat. Nordmennene fikk gå ut av leiren og jaget hester. Det var nemlig slik at gårdeierne i området, de måtte evakuere, og da ville ikke de at hestene skulle stå tilbake på stallen, så de slapp hestene løs. Og disse hestene lot seg villig fange inn, og nordmennene brakte flere hester tilbake til Stutthof, og disse ble slaktet og havnet i grytene for fangene. Altså nordmennene fanget inn 9 hester som ble slaktet, og 1 ku og 1 gris. Og tiden gikk frem til slutten av april. 26. april så ble det kommandert oppstilling og evakuering vestover. Far og flere av politifolkene fikk sitte på en smalsporet jernbane som da gikk vestover og til breddene av Wisła, elven Wisła. Der ble de forlagt på en stor slette. De måtte vente. Flere andre fanger måtte gå hele denne veien. Det er ca. 10 kilometer å gå. Og da, på andre siden av Wisła, sto russerne. De var så nær at de kunne skyte på hverandre hvis det var det var snakk om. Fangene måtte vente et døgn eller 2. Så kommer det tyske landgangsbåter inn mot stranden, inn mot elvebredden. Fangene ble kommandert ombord, og så gikk landgangsbåtene ut igjen, og denne gangen tvers over Danzigbukten og til festningsbyen Hela. Der ble de kommandert i land, og de måtte marsjere ut av selve festningsbyen og til en innhegning litt utenfor byen. Der opplevde de et forferdelig russisk bombardement. Det var russerne som egentlig var ute etter selve festningsbyen, men far sier at det føltes som om bombene falt ned inne i den innhegningen de var. Og så var det ingen steder å søke dekning. Litt senere så kommer de tyske vaktene, kommanderer dem ut igjen, og avmarsj ned til havna. Og som følge av det bombardementet som nettopp hadde vært, så de da de store skadene som var blitt på festningsbyen. Halve sykehuset var ødelagt, husker jeg far snakket om. De ble kommandert gjennom byen, og så ut på en liten pir, ut på en kai, og der lå det en vekter som het Wolfgang. Det lå flere vektere der. Det var til sammen 4 stykker. Og fangene ble kommandert ombord i disse 4 vekterne. Og det kom noen slepebåter som festet slepere til disse vekterne, og trakk dem ut av havna i forbindelse med at det kom et nytt raid av bombefly for å bombe byen på nytt. Disse lekterne ble så slept i en stor sirkel, eller halvsirkel, ut i Østersjøen, og så videre mot vest. Denne store svingen, den ble brukt for å prøve å unngå de russiske ubåtene som lå like inntil kysten, og som allerede hadde torpedert flere store båter med flyktninger. Slepebåtene og lekterne, de ble trukket vestover.
De kom til øya Rygen og til byen Sassnist. Der kom de i land på en stor pir. Der fikk de skaffe seg rent vann, men mat fikk de ikke. Det var ikke mat å få i det hele tatt de dagene de var ombord i lekterne. Men vann fikk de. Så ble de slept av gårde. Det var snakk om at de skulle rundt Rygen på nordsiden, men der møtte de da et uvær, slik at de måtte snu, og lekterne de tørnet og dro sørover, og prøvde å komme inn det trange sundet mellom øya Rygen og fastlandet. De kom således til byen Stralsund, og der la de til kai i forsøk på å skaffe mat. Min venn Odd Fjellberg, som var fange ombord, han var en av de som gikk i land for å prøve å skaffe mat, og han sier at det eneste vi fikk tak i, det var noe leverpostei, som de brakte med seg tilbake til lekterne. Og så fikk de høre at tyske tanks var i ferd med å angripe byen, og dermed så bar det av gårde igjen. Sleperne dro lekterne ut av havnen igjen og videre mot vest. De tok en stor sving og inn mot land igjen et stykke lenger vest, inn mot Warnemünde. Det er havnebyen til byen Rostock. Men før noen fikk gjort noe som helst, så var det et hissig bombardement mot Warnemünde, og det var russerne som da var i ferd med å ta denne byen. Dermed så bar det av gårde igjen. Lekterne ble slept inn forbi Travemünde og inn i havneoppløpet til byen Lübeck. Og så sier far at han opplevde å se engelskmenn på den ene siden, på vestsiden av havneinnløpet, og russeren på den andre siden av havneinnløpet. Og dermed så var det ut igjen, ut i Lübeck-bukten, og der lå det 3 store skip. De var oppunder Kapp Arkona. De var så nær skipssiden at far sier han så rett inn i et koøye og rett inn i ansiktet på en fange inne bak koøyet, og avstanden dem imellom var kanskje 5 meter. Det var åpenbart at tyskernes hensikt var at fangene skulle ombord i Kapp Arkona. Men i Kapp Arkona så var det en sivil kaptein som nektet å ta flere mennesker ombord. Båten var allerede overfylt med konsentrasjonsleirfanger. Derfor så ble lekterne, nå er det 2 lektere det er snakk om, de ble slept videre til Tilbeck, et frakteskip som lå like ved siden av. Der var det også en sivil kaptein ombord som hadde kommandoen. Han ville heller ikke ha flere mennesker ombord, for den var også overfylt. De tyske vaktene, de hadde nå panikk. De fortøyde lekterne til siden av Tilbeck, og så stakk de rett og slett av. De entret ombord på slepebåtene som kastet loss, og som dro av gårde.